Regjeringen sa de ville droppe historie, kroppsøving, geografi og samfunnsfag som obligatoriske fag i den videregående skolen på fredag. Men i helga har lærerne raset, opposisjonen sagt de vil stoppe det, og nå ser kunnskapsministeren det hele ble litt feil. Men hva vil de egentlig? Fredag la statsministeren og kunnskapsministeren fram det de kaller den viktigste reformen for videregående skole siden 1990-tallet. Elevene skal kunne bruke lengre tid på å fullføre. Det skal bli færre obligatorisk fag, slik at vi kan få mindre frafall. Men i går kveld så måtte du legge det langflat, kunnskapsminister Guri Melby fra Venstre. Hva var det som ble så feil? Det som ble feil var en omtale som jeg hadde av de fagene som er obligatoriske i dag i VG. Der tror jeg det var en setning som sa etter noe om at det her var mindre fag. Det jeg mente da var jo at det er fag som ofte har relativt lavt timetall i dag i videregående opplæring. Men det er viktig å understreke at det her ikke er fag som ikke er viktig. Det her er fag som har veldig mange elementer ved seg som elever åpenbart trenger å ha, både i dag og i fremtiden. Dette er fag som er viktig for allmenndannelsen. Og det er klart at det er viktig å ha kunnskap om både historie, samfunnet, naturen rundt oss. Altså, disse fagene representerer noe viktig. Men jeg står jo for skjønner, Melby, at vi vil ha mer valgfrihet. Ja, sant, for det ble feil at du omtaler disse fagene som mindre viktige, og den forstår vi at ble feil. Men så var det selve innholdet. Fordi at der fikk en inntrykk av på fredag at disse fagene kunne være valgfrie og ikke lenger skal være obligatoriske. Stemmer det fortsatt, eller har det gått tilbake på dette? Det som stemmer er at vi vil ha færre obligatoriske fag enn det er i videregående i dag. Særlig på det som heter for studiespesialiserende, så er det sånn at 70% av tida er bundet opp av obligatoriske fag. Og når du går på VG1 i første året, så har du bare obligatoriske fag. Og noen av disse fagene har ganske få uketimer, så det betyr også at elevene i løpet av en skoledag kanskje møter 7 ulike fag. Vi mener det gir lite rom for fordypning, og det her er også noe som har vært pekt på av blant annet LID-utvalget, som leverte en omfattende utredning i 2019, og flere forskere har pekt på det samme. Og utfordringen er at elevene da ikke blir godt nok studieforberedt, at de ikke får muligheten til å gå ordentlig i dybden. Så vi vil ha mer valgfrihet, men vi har enda ikke konkludert på hvilke fag som skal ut, og hvilke fag som skal være med videre. Nei, der har det rett og slett ikke konkludert, men skal høre litt på hva du sa i Dagsnytt 18 på fredag. Altså, når vi reduserer antall fellesfag, da, som er et av de mest gjennomgripende endringene som er foreslått i videregående, tror jeg, siden den ble innført, så gir jo det rom for en mer praktisk rettet opplæring. I dag så er det sånn at de som går på yrkesfag, de har vel 6 fellesfag da, som de må ha alle sammen. Nå reduserer vi det til 3, foreslår vi, kanskje 4. Redusere til 3, kanskje 4, sa du på fredag. Vil det fortsatt dette? Ja, det var på yrkesfag. Jeg sa at vi kunne foreslå det. Og på studiespesialiserende så har man som sagt 10 obligatoriske fellesfag, og det ønsker vi også å redusere. Men det vi sier hvor mange fag skal være igjen på studiespesialiserende da? Vi har sagt at det må være minst 4 fag som er felles for alle, men det kan også gå til at det skal være flere enn det. Det vi nå sier i stortingsmeldingen er at vi skal sette i gang en utredning av det her, både hvilke fag som skal være obligatorisk for alle, hvor mange timer man skal ha i det faget, og det vi har foreslått, som er det samme som LID-utvalget foreslo, det er at noen av de fagene som har relativt lavt timetall i dag, dem bør man vurdere å se i sammenheng, sånn som for eksempel historie, samfunnslære, religion, og at man kan se på om det er mulig å slå de fagene sammen til et nytt fag som gir større rom for fordypning. Så det betyr jo at det som er kjernen i noen av disse fagene, det skal jo være med videre, også i fremtidens videregående opplæring. Men vi må se på strukturen, både for å sikre mer fordypning og for å sikre mer valgfrihet. Men det skal bli færre obligatoriske fag i videregående skole. Det står fast. Ture Kristensen, skolepolitisk talsperson i Høyre, det mener det var noe i denne meldingen her som var litt vanskelig å svelge. Hvor var det?
Det var vel egentlig ingenting I meldingen som var vanskelig å svelge. Det som står der vi helt enige I. Det står det ikke helt innenfor. Det står vi innenfor, for det veldig viktig at vi faktisk klarer å skape rom for mer valgfrihet for elevene og mer fordypning. Men så mener nok også jeg at debatten kom litt skjevt ut, for det kunne da høres ut som om vi skulle gjøre veldig drastiske kutt I disse fellesfagene, og det mener vi ikke riktig. Det ønsket ikke kutt I de obligatoriske fagene, ikke drastiske kutt. Vi ønsket ikke så store kutt som det diskusjonen begynte å dreie seg om. Det gjorde vi ikke. Og så det også flere måter å gjøre dette på, enn at man bare kutter ut fagene. Men så... I meldingen så står det at den skal ha færre fellesfag. Ja. Høyre enig I det, eller de ikke enig I det? Vi enige at vi skal ha færre fellesfag, eller at man også kan se på måter å organisere det på. Som kunnskapsminister nettopp nevnte, så handler det også om at man kan se på hvordan man organiserer fagene, om man kanskje skal slå sammen noen av fagene, eller som LID-utvalget peker på, for eksempel geografi, som et veldig lite fag I antall timer, 2 timer I uken I ett år. Kanskje kan man heller ha flere timer over færre uker for å få også en bedre konsentrasjon om det faget og kunne åpne opp for mer fordypning og konsentrasjon på andre fag I andre deler av året. Ok, så det mener at det skal være litt færre fellesfag? Det må, vi helt enige at det skal ryddes rom for mer valgfrihet og fordypning. Altså det utredningen fra LID-utvalget helt tydelig på. Ok, så da betyr jo det at man må droppe da, enten historie eller kroppsøving eller geografi eller naturfag. Hvis den skal rydde rom. Det kan være at man skal droppe noe, eller også at man, som vi da peker på her, at man kan slå sammen noen fag for å få flere fag, men at det da blir noen færre timer I disse fagene. Det klart noe må vike, men så det jo ikke sånn, mener jeg, at gullstandarden akkurat sånn som vi har det I dag, for når både studenter for eksempel og høyere utdanningsinstitusjoner peker på at man mangler kanskje trening I akademisk lesing og skriving, kritisk tenkning, vi skal gjøre elevene bedre forberedt til videre studier og arbeid, og det jo målet med denne reformen. Ja, ok. For meg dette litt vanskelig å forstå, for I meldingen så står det vi skal ha færre fellesfag. Ja. Og så sier Høyre at nei, men du, vi mot et stort kutt I fellesfaga, men for det et lite kutt I fellesfaga, forstår jeg det riktig da? Altså, det jo et definisjonsspørsmål. Vi for et kutt, men vi ikke for et så stort kutt som man har diskutert her nå. Vi mener at vi skal skape rom. Når var det fant ut at det ikke da var helt enig I det som, også det som står I meldingen. Nei, vi enige I det som står I meldingen. Vi helt enige I det som står I meldingen, men... For at kuttet skal ikke være så stort. Når var det fant ut at det var enig I det, altså uenig I det som Melby la frem på fredag nå? Altså, jeg må jo innrømme at jeg fikk litt kaffen I halsen da jeg leste uttalsen, eller for de som kjenner meg Pepsi Maxen I halsen. Fordi sånn som det ble fremstilt der, det var vi veldig uenige I. Og så har det vært et ganske voldsomt kjør internt og fra folk der ute som har reagert på det. Så jeg veldig glad for at Guri Melby har sagt at dette var ikke sånn det var ment, for det heller ikke sånn vi har ment det I meldingen. Burde denne saken vært litt bedre forankret I partiet I Stortinget, eller? Altså, meldingen forankret, men så ble det kom litt feil ut, det kom litt skjevt ut måten dette ble kommunisert på og det har jo Guri Melby nå pekt på at det var ikke sånn det var ment og det veldig, veldig glad for. Det var mange som var sinte, særlig på Twitter og sosiale medier I helga. Åge Hvidstein, du lærer I historie, engelsk og samfunnsfag på Sandefjord videregående skole og du skrev på Twitter på fredag at du rett og slett vurderte å slutte I jobben din. Hva tenker du når du hører det Melby og for så vidt Høyre sier her nå? Nei, jeg blir ikke betrygget på noen som helst måte. Disse fagene som det snakkes om, historie, samfunnsfag blant annet, helt grunnleggende fag som alle elever bør ha med seg. Og hvis man skal drive med dybdelæring, så trenger man en grunnmur for å drive med dybdelæring. Og det forsvinner helt når dette gjøres valgfritt. Og nesten minne statsråden på at vi har nettopp startet med fagfornyelsen. Det første år I år, den virker. Der dybdelæring, det å se fagene I sammenheng, kjerneelementer I fagfornyelsen. Det det vi jobber med nå. Det virker som på en måte at fagfornyelsen ikke har skjedd når jeg hører på Melby. Og jeg hadde en undersøkelse I klassen min på fredag. Hvis de kunne velge bort noen fag, slik som det foreslått, så ville cirka halvparten valgt bort fremmedspråk. Og I den globaliserte verden vi lever I dag, så må fremmedspråk være helt avgjørende. 30-40% hadde valgt bort historie. Så skal man da, hvis jeg har forstått det riktig, opprette et nytt fag som skal dreie seg om likestilling, etiske valg, demokratisering.
Det blir veldig vanskelig hvis man ikke har den grunnmuren som for eksempel historie og samfunnsfag gir oss. Så jeg er sterkt bekymret for det som utdanningsministeren kommuniserer her. Mm. Guri Melby, hva svarer du Hvidsten her? For det første så må vi huske på at de elevene som begynner på videregående, de har 10 års grunnskole med seg, der mange av disse fagene har vært sentral. Og en av de utfordringene som vi forsøker å løse her, er at veldig mange opplever at videregående bare blir en fortsettelse av det samme som de holdt på med på ungdomsskolen. Mange forventer seg faktisk at de skal på en måte gå et litt sånn hakk opp og avansere til noe som gir dem mer innsikt enn det de hadde på ungdomsskolen. Og det her er også blant de utfordringene som Lied-utvalget peker på. Men du hører bekymringen til Hvidsten her. Ja, det tek bort grunnmuren i allmennutdanninga. Nei, vi skal ikke ta bort grunnmuren. Videregående opplæring skal fortsatt ha en allmenndannende funksjon, og derfor så har vi også sagt at mange av de elementene som disse fagene består av, de skal selvsagt være med videre. Men det er jo ikke sånn at... Så elever skal fortsatt ha obligatorisk historie på videregående skole? Elevene skal i hvert fall ha et fag som har med seg mange av de viktige elementene fra historie, men det er jo ikke sånn at det er den eneste veien til allmenndannelse heller. Det går jo elever på yrkesfag i dag som har langt færre obligatoriske fellesfag enn det elevene på studiespesialiserende har. Jeg tror ikke vi vil si at det er mennesker som ikke er skikket til å være oppegående borgere i dagens samfunn, men det okay. Som jeg synes at vi glemmer litt her, er jo at vi har noen utfordringer vi er nødt til å løse. Du er med oss på linje, Melby, så jeg beklager at jeg avbryter. Åge Hvidsten, du hører kunnskapsministeren her si at det er ikke sikkert historiefaget blir slik som i dag, men de skal ha med litt historie, eller ha med historie i videregående skole. Hva tenker du om den løsningen? Det tenker jeg nesten faller på sin egen urimelighet. Det er i hvert fall ikke dybdelæring at man skal ha med seg enkelte elementer i historie. Det lukter overfladelæring lange veier. Vi må gå i dybden, det er det vi gjør nå. Historie er et stort fag, det er 6 timer på studieforberedende. Og da er det, som jeg sa i sted, å knytte de grunnleggende elementene sammen, slik som det er i fagfornyelsen, og bare ha med seg enkelte bruddstykker i historie, det er ikke dybdelæring. Men litt av grunnen til at de faktisk ønsker dette her, Hvidsten, er jo at de ønsker at flere skal gjennomføre videregående skole. Frafallet er stort. Mm. Vil en ikke kunne hjelpe på denne problemstillingen om en tek bort noen av disse fagene? Det er ikke riktig virkemiddel å ta bort sentrale fag for å bedre fullført og bestått. Dette er så sentrale fag som alle elever må ha med seg. Og det jeg frykter kanskje aller mest er at mange elever, og det er bra, vil velge de sentrale fagene. Mange elever vil ikke velge det, og det bidrar bare til enda større forskjeller. Og det er et samfunnsoppgave å ikke la elever velge bort sentrale fag. Det kan de gjøre nå, og det synes jeg er svært urovekkende. Mm. Et samfunnsoppgave å ikke la elevene velge bort sentrale fag, Kristensen. Hva er din reaksjon til det? Nei, altså først så skal vi se på hva som skal kunne velges bort, men jeg er helt enig med Guri Melby. Altså, vi må ikke glemme at disse elevene har hatt disse fagene 10 år i norsk skole allerede. Det held for mange. Det pluss noe mer på videregående, men vi må ikke glemme hele målet med hele denne stortingsmeldingen. Det handler om at vi skal gjøre elevene bedre forberedt på studier, bedre forberedt på arbeidslivet, og at vi skal få flere til å fullføre. Og det utredningene viser er at vi trenger å åpne opp for at det skal være noe mer valgfrihet, at man skal kunne fordype seg mer i den retningen man tenker at man skal gå videre. Dette er også et mål, og da er vi nødt til å gjøre noe. Jeg mener jo ikke at dagens ordning er en gullstandard. Jeg skjønner at endring er vanskelig, men dette skal gjøres i samråd med Utdanningsforbundet, med lærere, med partene i arbeidslivet. Og når får vi svaret på om det blir obligatorisk historie, kroppsøving, geografi og samfunnsfag? Altså, nå skal vi først behandle denne stortingsmeldingen i Stortinget i løpet av våren. Men når skal Høyre bestemme hva det vil ha, da? Ja, som jeg sier, dette må jo da utredes videre. Dette er jo et viktig spørsmål, og dette er ikke noe politikere kan avgjøre. Ok, prøver vi på Guri Melby kort til slutt. Ja. Når får vi svaret på hva fag som faktisk blir obligatoriske i den videregående skolen? Altså det vi gjør i denne stortingsmeldingen er at vi igangsetter en utredning av fag- og timefordelingen i videregående opplæring. Og det er klart at som Turid Kristensen peker på, det er jo en... Når får vi svaret på hva fag som blir obligatorisk og ikke hva regjeringen går inn for?
Jeg mener at det er en prosess som er nødt til å ta tid. Vi er nødt til å samarbeide med berørte aktører før vi konkluderer i et så viktig spørsmål. Da får vi bare vente og se. Takk for at det var med i Politisk kvarter. Guri Melby, Ture Kristensen og Åge Hvitstein. I studio i dag, Astrid Rand.